Tilpassing hos planter. Planter kan ikke rømme fra planteetere, tørke eller andre ufordelaktige forhold. En rekke tilpassinger for å håndtere ulike levevilkår, grunnet både abiotiske og biotiske faktorer, har utviklet seg over tid. I en tropisk regnskog er det lite plass og lite lys i bunnskiktet. Noen planter er epifytter, og kan få enkel tilgang til lys ved å bosette seg oppe i høye tre. Skuggeplanter utnytter lyset maksimalt ved å ha tynne blad med stor overflate og med mye klorofyll. Illustrasjonen viser døme på et tversnitt av et skuggetilpasset blad. Bladet har spalteåpninger både på over- og undersida. Og for å utnytte svagt lys er det større tettleik av kloroplaster i et tynnere lag av palisadevev. Nokre skogbottensplanter, som til dømes kvitveis, unngår skugge ved å blomstre før trea får lau. Gauksyre er en skuggetilpasset art, mens hestehov samler opplagsnæring om høsten for å kunne blomstre raskt om våren. Utvekslinga av karbondioksid og vatten skjer via spalteåpningene. Tørketilpassede planter må skaffe nok karbondioksid til fotosyntesen uten å miste for mye vatten. Typiske bladtilpasninger er tjukt vokslag, spalteåpninger på undersida, nedrullet bladkant, lita bladoverflate og tjukt hårlag. Rotsystemet er også ofte velutviklet. Noen er sukkulenter og kan lagre vatten. Illustrasjonen viser døme på et tversnitt av et tørketilpasset blad. Merk at palisadevevet er tjukkere enn hos et skuggetilpasset blad. Vassplanter har nok tilgang på vatten, men har utfordringer knyttet til gassutveksling og mangel på oksygen og lys. For å få tak i nok næring og vatten har de aller fleste planterøter et samliv med sopp som blir kallet mykorrhiza. Noen plantearter kan skaffe ekstra nitrogen ved å gå inn i et samliv med ulike bakterier som binder nitrogen direkte fra lufta. Slike bakterier kan vi finne i knoller på røtene til dømes kløver, or og pors. Kjøtetende planter skaffer ekstra næring ved å fange insekt og fordøye dem ved hjelp av enzym. I Norge har vi blærerot, tettegras og soldogg, som skaffer seg nitrogen ved å fordøye insekt. Nokre planter er parasitter og tek næring fra vertsplanter uten å gi noe tilbake. Fjellplanter og planter i Arktis har mange tilpassinger til kort og kald vekstsesong i til dømes vekseform og formering. Mange planter tåler fint å bli beita på. Andre har utviklet ulike strategier for å unngå beiting mekanisk eller kjemisk. Planter har en rekke tilpassinger til pollinering ved hjelp av mellom annet insekt og vind. Tilpassinger til insektpollinering er til dømes blomstrer med tiltrekkende farger, lukt eller nektar. Noen ganger blir insekter rundlurt. Den norske orkideen flugeblom har blomstrer som imiterer gravvepshoa både ved utsjånad og lukt. Flugeblom blomstrer i vekene før hovepsen blir klekt, og hanvepsen pollinerer blomsteren når han prøver å pare seg med han. Den store rotparasitten Rafflesia fra Sør-Øst-Asia lukter råte kjøt og trekker derfor til seg åtselfluger som bidrar med pollinering. Planter har en rekke tilpassinger til frøspreying, til dømes ved hjelp av vind eller dyr. Dette er bare et lite utvalg av alle de spennende tilpassingene plantene har utviklet. Det er mye mer å hente ute i den mangfoldige naturen.